Hva syns du om jobben fredsprisvinnerne har gjort? Nei, det er en veldig imponerende jobb. Jeg har vært journalist i mange år selv i Norge, og tar kanskje den jobben for gitt, men når du skjønner hva de har måttet gjennomgå både i Russland og Filippinene, så blir man jo veldig, veldig imponert over det de har kjempet seg gjennom. Syns du Nobel fredspris er viktig, og kan du begrunne det? Ja, den er veldig viktig, fordi den får fortsatt så stor oppmerksomhet. Det er ingen Nobelpris som får så mye oppmerksomhet som fredsprisen, og derfor så er det budskapet som ligger da bak hver eneste pris, et budskap som veldig mange legger merke til. Jeg har jo de siste årene vært den som kommenterer fredsprisutdelingen for NRK, og da ser jeg hvor mange journalister som kommer fra hele verden da hit til Norge for å fortelle hvorfor nettopp de prisvinnerne fikk prisen. Syns du det er viktig at ungdommen kan gjøre noe for å bidra til fred? Absolutt. Jo tidligere ungdom starter, jo større håp er det jo. Det er ikke alltid jeg blir så imponert over de som er like gamle som meg selv. Men jeg tenker at ungdom har en mye klokere måte å tenke på, og de ser forbi en del hindre som jeg tror voksne har en litt lei evne til å stanse ved. Så det er veldig bra. Tusen takk. Takk skal dere ha.